som ball til. Ja. Oi, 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 se på denne da. God ball I bakrom. Her Børven, litt skrått hold. Finterskudd, finterskudd, setter opp. Ja da! Det så viktig det! Det viktig det! Helt riktig med det han duller. Dermed så kan Odd styre mot en trepoenger her. Skjelter han duller, så har ledelsen burde kanskje bort litt. Se her, står høyt til Kato Jensen. Og får betalt foran en scoring. Ja, det vann. 2-2 etter faktum. Et langskudd igjen fra Sarpsborg. Og du smaker surt for han duller, men du kan jo takke deg selv. Blir da et poeng til Odd. Hvordan oppleves det? Det utrolig frustrerende. Jeg har det helt I mine egne hender, og så presterer jeg drit med så loddrett. Nei, det frustrasjon tross et lengt av poeng. Blir du for dristig her I spillestilen, eller hva det du tenker, hva planen din der? Det rett og slett null plan. Det det som irriterer dritten ut av meg.